Där är matchen igång. Det är lite uppehåll och vi kom sist mot Frisk Asker. Tappte där på straffer. Ett poäng blev med jämn. Det blir en noll. Det är ingen lätt match här i Gateligan. Det har vi folk klart för sig kanske. Nu så tror jag att det ska bli någon enkel match här mot MSO. De kommer att ta fel tror jag. Da må det være 100 fra start da. Henrik Høglund i rekke med Jon Olsson, Daniel Wissner er andre rekka våre. Både med Selvåg Paulsen, David Nath, Anders Myhrvold og Robin Andersen. Skulle vi egentlig ikke starte der, men kanskje det smøker seg ut på uten at jeg så det. Myhrvold har jeg fått pøkken. Kommer Høglund på isen. Wissner slår den opp. MS er aggressive, det blir vel en icing. Vestne vinner droppen til Hagberg. Hagberg slår den opp til Johan Olsson. Og så går det veldig skummelt rett inn foran her, og så er det skudd, og så er det 1-0. Det er utur for oss, tur for MS. Litt usikker på hvem som satte den i målet. Vi får bare avvente og se det. Polsk over blir jublet høyt i hvert fall, men vi får bare avvente og se hvem som satte den i målet igjen til MS. 1-0-6 på 8. Første periode. Det var Paul Skogli som var på rett plass, rett tid. Han var foran der. Han var ikke kødde for mye igjen, gutter. Får ikke kontroll, MS får den ut igjen. Så slipper du Johan Berggren. Ja, litt mer observant der, Martin Hansen, så har du fått den pøkken. Johan Olsson glir inn. Wissner forsøker å jobbe til seg pøkken. Dårlig avklarering der, Myhrvold får kontroll på den. Tøpper den til Junti, da får vi etterblitt oss. Fortsatt på isen, og så er det Junti som skyter, får styring, så går pøkken til Myhrvold, bra spill av Myhrvold, og så skudd som Fernstrøm redder. Veldig bra sett av Anders Myhrvold til Daniel Wissner. Pøkken går dessverre over. Det 47 sekunder igjen når vi spiller 5 mot 4 på Stjern. Ytterstad i droppen for MS. Holmbom for Stjern. Ikke noe 2 minutter der. Pøkken tar Myhrvold. Og bra slepp til Holmbom videre. Kommer igjen tvers over her. Det Weber. Vet ikke om vi ser det. Slipper den til Weber. Sitter han dessverre ikke. Høglund som spiller der til Weber. Ja, det 16-06 skott av første periode. Fortsatt 1-0 til Magnus Star. Så skal vi være hjem. 30 sekunder igjen av første periode. Ikke funnet den rette flyten i spillet, synes jeg. Kanskje litt overrasket over over at MS er såpass aggressive og forsøker å trykke på. Jeg vet ikke. Så er det blått for blokkering. 10 sekunder igjen nå. Vinner Selvåg den, og så får ikke Berggren skuddet igjennom. 5 sekunder igjen av perioden. Paul Skogli bare slår den. Er forsøkt å slå den ut. Klarte ikke det. Berggren holder den inne. Pøkken går opp i pleksi. Første periode er over. Periode som MS vinner 1-0. Vi vinner skuddet med 10-5. Slipper den videre bare til Kristoffer Paulsen. Har med deg Robin Holmbo til detter Paulsen. Er det den dagen nå da? 14. november, ulykkesdagen. Johansson, Martin, har pøkken for Magnus Dahl. Kommer seg rundt, får trøkket den mot målet også. Men pøkken er løs, og pøkken igjen i mot Pål der, som han får blokkert. 5-0-9, godt av andre området. Fortsatt 1-0 til MS. Kampen fortsetter litt i samme sporet. Da har Dommer funnet 2 minutter også. Da vi der. Myhrvold på isen. Nå Myhrvold inn og spiller.
Lampøk og Bodol som går til en icing. Nygård I droppen mot Vester, vinner Vester den. Myrvold opp til Johan Olsson. Olsson slipper til Daniel Vester. Myrvold full fart fram nå. Meget bra jobba, får vi trøkka inn den. Myrvold for to forsøk der. Bra jobba, Anders Myrvold. For to minutter, da kaller Myrvold etterpå og gjør ingenting. Bør det bare bli en MS-utvisning. Skudd ikke går igjennom på Fernstrøm. Takken til Robin Andersen. Bra slept av Kristoffer Paulsen, og så det skåring! Det David Nath, og det jo nydelig og herlig på seg Kristoffer Paulsen. Og det fire sekunder igjen av utvisningen til MS. Skåringen kommer I spill 5-4. David Nath har sett her. Det ser herlig passning av Kristoffer Paulsen. Pucken til Daniel Vestner. Vestner fintar skudd. Men nesten legger dypt, Daniel. Pucken ned til Kristoffer Paulsen. Herlig pass, Kristoffer. Det var nydelig å se. Pucken igjen til Paulsen. Legger den ned til Mats Weber. Kristoffer Paulsen klipper den til Weber. Legger pucken ned igjen, Weber. Kristoffer Paulsen ut til skuddsektoren og får skutt nå! Den inne! Det bra dommer, jeg tror våken. Og Kristoffer Paulsen veldig sentral nå når vi har snudd det. 11-29 hvert tiden. Og den sitter I mål. Meget bra, og glise stort nå fra Kristoffer Paulsen, der vi har grunn til. Da leder vi 2-1. 11-29 ut I andre periode. Slett av Høvlund til Myrvold, og så sitter ikke den. Ingen icing. Du lekker ikke vinner I boksen. Høvlund bruker børsa feil til fredde, og fortsetter der Høvlund, bruker kroppen. Like folk her. Da skal vi spille 5-3, 1-57. Trekken til Myrvold, Myrvold til Høglund, Høglund skyter, Fernstrøm redder. Vinner vi droppen, meget bra Gullhjelmen. Trekken til Høglund, ned igjen til Gullhjelmen. Ja, bra spill, og så Fernstrøm med på den. Det meget god redning av Linus Fernstrøm. Det Johan Olsen som forsøker. Myrvold. Til Høglund, skyter han Fernstrøm veldig bra med våten. Blir det vel ikke noe ut av den. Selvåg vinner droppen, pucken til Høglund, til Myrvold. Snakker litt sammen med Myrvold Høglund. Pucken til Myrvold, til Johan Olsson, til Myrvold. Myrvold skyter styring, og I mål! Ja, da det Vester som får styrt den I målet. Så, vi skal I spill 5-3. Ja, 18-58 det som tida. Vi leder 3-1. Ja, jeg kan ikke gjøre feil her. Beckfield forsøker å rette opp igjen, og Grotes blokkerer. Droppen godt, vi har pucken. Få med oss 3-1 mot pause, det hadde jo vært deilig. Myrvold.
Så Magnus Selvåg. Så Magnus tar fulltallig. Og det må du blåse av, dommer. Fiksa propp der, Pål Skogli. Det går bra. Ser ut som. 19 sekunder igjen av periode 2. En periode som vi har tatt mer og mer over. Jeg synes ikke det noe å si på at vi leder nå. Men det gjør vi fortjent. MS var best I den første gården. Vi har vært best I den andre. MS gjorde I hvert fall veldig vanskelig for oss I den første perioden. Vi kom inn på mål. Det har blitt litt lettere I denne perioden. Vi leder I hvert fall fortjent etter to perioder. Vi gjør det 3-1 over MS. 24 skudd har vi. 14 har manglet Rustar. Gikk vi nå først på den. Føkker ned igjen til Niklas Wiklund. Slipper den tvers over. Stikker inn I midten. Det ikke helt bra det bytte vi hadde der. Det ikke greit allikevel. Høglund slipper til Magnus Selvåg. Inn mot Høglund. Den I der, Henrik. Føkker til Nat. Til Henrik Høglund. Til Hagberg. Hagberg skiter. Der trafikk kommer. Og så færdes det med høyre skinna. Føkker til Magnus Selvåg. Selvåg slipper den videre til... Ja, får ikke den... Det rette adresse dessverre. Stikker en MS-spiller på målet. Får også den pøkken. Og så det veldig viktig der av Pål Grotnes. Så redder den fra Martin Ytterstad. Det blitt virkelig nerve. 4-33 ut I tredje periode. MS får den største og første muligheten I tredje periode. Bra Pausen. Hare med der. Robin Holmbo legger den I dyfis hjemfor. Og så får ikke Weber med det på syn. 28 gått av tredje periode. Fortsatt 3-1. Pøkken til Anders Myrvold. Pøkken til Paulsen. Slipper til Kvistgaard. Til Paulsen. Ja, løser vi det bra. Får vi fart på Robin. Holmbom. Myrvold som lengst fremme der. Pøkken til Nath. Dragen inn der, David. Og så rundt, og så opp I krysset. Nei, det var synd. Nå har den pøkken igjen. Pøkken inn til Magnus. Magnus skyter. Pøkken I side for mål. Bra passning av Henrik Høglund. Pøkken ut I midtsonen. Kommer MS. De hjemme med fire mann. Det bra jobba igjen. Og Høglund. Kommer Magnus Selvåg. Slipper den videre. Og så det bra slipp der. Og så Høglund får ikke inn den. Flytter opp I taket. Pøkken igjen til Høglund fra Magnus Selvåg. Ned igjen til Nat. Pøkken inn. Og så får ikke Magnus den dessverre. Hermes bryter. Pøkken ut igjen I midtsonen. Hansen slipper den tvers over. Martin. Pøkken hjem I Hermes I zone. Avblåsningen hadde blitt for høy kølle der. Ikke, blir ikke noe av det. Pøkken til Dan Nygaard. Nygaard skyter. Grotnes med. Nygaard får slått den pøkken foran, og så det skudd, og så Pål Grotnes med. Det bra redning av Pål, og så Dan Nygaard på rett, og så Pål der og blokkerer. 10.41 gått av tredje periode 3-1. Myrvold skyter han, Fernstrøm blokkerer. Vinner vi droppen med Nat. Pøkken til Junti. Det 30 sekunder igjen der av kampen, vil jeg si. Tegner med det I hvert fall. Ikke noe å si på at vi vinner. Pøkken til Junti, knallhardt. Og rett I MS-spiller, det var synd. Pøkken gikk forbi. Kasper Anton var det som var dekket det skuddet. Myrvold tar pøkken. 5 sekunder igjen. Det blir seier. Høglund har nok mer å gå på. Det kommer. Der kampen over. Vi slår MS med 3-1. Skuddet vinner vi med 35-21. Henrik Høglund, ikke nok om at du høy nok fra før, men nå har du på deg skridskor også. Ja, hva synes du om matchen mot MS, din andre I stjernedrakta for denne gangen? Ja, vi ser jo... Det var väl ingen bra match tycker jag utan vi
vi gör det vi ska och vinna matchen, men vi är en väldigt dålig första period. Sen tar vi över. Längre matchen lider tycker jag vi, men längre matchen lider så är det vi som är det bättre laget och är i föringen och kan fort göra fler mål också. Så att, vi vinner rättvist. Sliter med att komma in på mål i särskilt första perioden? Ja, jag vet inte vad det var, utan vi kom inte igång riktigt i första perioden här, men vi, som sagt, det är starkt av oss att komma tillbaka och visa karaktär och moral i laget har vi, och så att men vi spelar som vi ska göra, så är det vanskligt att slå. Var du lite överraskad över att de gick så pass offensivt tillvägs, för det hade jag intryck att de gjorde? Jag tyckte inte. Vi var förberedda på att de skulle komma och chansa och spela lite på chans, och nu fick de ett gratismål där i början, så att jag fick de lite luft under vingarna på det också, så att men vi kommer tillbaka starkt, så att vi vinner rättvist. För egen del, formen och hurdan ser du på det? Nej, jag har en hel del att gå på. Jag känner att det blir bättre och bättre för varje match, men som sagt, jag har en del att gå på. Men jag känner mig piggare och piggare, så att ge mig några matcher till så kommer det bli bra. Tusen tack för att du är tillbaka. Väldigt hyggligt att se dig här igen. Ja, tack detsamma. Ja, Morgan, vad syns du om matchen? Vinner 3-0 MS? Nej, alltså 3 poäng, viktiga poäng. Avstånd nedover ökar och vi kryper stadig lite uppover, och det är väldigt bra. Vi var bättre att ta vare på ledelsen vår idag än vi var mot Frisk, och efter en laber första perioden så var en väldigt bra annan och en transporterande tredje. Folk, publikum, jag tror att det är några lätta kamper i ligan i år, så det är det i alla fall inte. Nej, alla lag är stort sett lika vanskliga att spela mot, och det må ju vara moro, för det är ingen resultat som är gitt. Det må vara moro för publikum att alltid komma till kamp när det är full spänning, så det hoppas jag sätter pris på. Kom lite offensivt till verks, men synes jeg i første periode, blev lite overrasket over det, eller var det forventet? Nej, det er ikke, men vi gjorde ikke helt det vi skulle og var enige om, og det gjorde jo at de ikke fikk noe press på seg, og at de kom seg ganske uforstyrret ut av egen zone med stor fart gjennom midtsonen. Og det er klart, da blir alle lag farlige, og MS har tatt mye poeng, det er ikke noe lag å kimse, og så vi skulle hatt bedre respekt for dem i første periode enn det vi hadde, synes jeg. Kongeplasset oppi da, vet jeg, og hvordan fikk du påvirket matchen underveis? Nej, jeg får påvirket matchen mellom altså det med treninger føre, det med kampforberedelsene vi har føre, og selvfølgelig pausene, det er det du kan gjøre. Det som er viktig er jo at spillernes innstilling ligger i bånd, og det er jo jeg aldri noe problem med mine gutter. De er som regel forberedt når de kommer hit, og så gjør René og Thomas en god jobb med coachinga underveis. Høglund tilbake, det er nydelig, synes jeg. Ja, det gjør ingenting det. Hva forventer du han i kampene framme? For vi må jo selvfølgelig gi inn litt tid. Ja, vi vet jo at bare det at han er på isen gjør jo at motstanderen følger med. Og han kommer for hver dag og begynner å få bygd opp selvtilliten. Han vet han er hjemme nå, han vet han er hos venner, og han vet at han får den tid han trenger til å føle at allting er bra. Masse flere strenger å spille på mannen på isen, både boxplay og powerplay og 5-5 selvfølgelig. Ja, kan vi sette sammen flere konstellasjoner hvis ikke ting fungerer. Som i dag, når det ikke fungerte i første periode, så rødda vi om litt, og da gjorde det, endret det matchen litt, og da, det gir oss blant annet den fordelen. Tusen takk for å lykke til videre, Morgan.